Radiomastene på Tryvasshøgda har fått en tvillingbror opp til seg, som formidlet den første fjernsynssendingen her i landet. Mastefolkene heiste fjernsynsantennen 110 meter opp i været. I 1954 kom de første sensasjonelle prøvesendingene på fjernsyn. Fjernsynet er det fineste tekniske instrument som mennesker har skapt. På Ekertorvet samlet flere tusen mennesker seg foran den fjernsynsmottakeren Aftenposten hadde satt opp. I det improviserte studio på Tryvasshøgda satt de medvirkende. Fjernsynslederen, ingeniør Rytter, annonserte først programmet. På Ekertorvet tråkket man hverandre på tærne. Men kringkastingssjef Postevold bremset på begeistringen da han sa at vi måtte vente minst 4-5 år på regulære fjernsynssendinger. Mange har vært engstelige for at fjernsynet skal komme til å gripe forstyrrende inn i familielivets rytme og vaner. Og etter erfaringene fra andre land har en vært særlig redd for at barna skal bli så opptatt av fjernsynet at de forsømmer både lekselesing og aktiv lek ute i sol og frisk luft. Det er ingen grunn til å være redd fjernsynet. Det er jo i virkeligheten et merkelig eventyr som nå møter oss. Det er et langt skritt. Ifra de første spede begynnelser så ble demonstrert av fjernsyn i 1937 og frem til det relativt teknisk fullkomne som vi har kunnet glede oss over i forbindelse med prøvesendingene. Professor Dr. Med Hans Jakob Ustvedt, utnevnt til ny kringkastingssjef etter Kåre Fostervold. En dag full av lyder og bilder, det er ikke noen idealdag for et menneske. Så paradoksalt det enn kan være, så kunne jeg nesten ha lyst til å legge inn et ord for stillheten. Det bør ikke være noe vesentlig siktepunkt for en kringkastingssjef, men jeg tror man skal være oppmerksom på hva den betyr. Motstanderne mot prøvesendingene i farger bestod av Venstres og Senterpartiets grupper og enkeltrepresentanter fra Arbeiderpartiet og Kristelig Folkeparti. Saksordføreren Einar Førde fra Arbeiderpartiet forsvarte flertallssynet. Vi har ventet lenge med å anskaffe oss dette som mange mener er et unyttig leketøy. Mykje av motstand mot fargefjernsyn er av psykologisk art. Fargefjernsynet får nokså ufortjent status som symbol på vondskapen og irrasjonaliteten i vårt økonomiske system. Motstanden har også sterke innslag av puritanisme. Vi får finne oss i at synden er kommet til jorda, men vi vil ikke ha henne i farger. Motstanderne ønsket skikkelig mottagerforhold for sort-hvitt fjernsyn i hele befolkningen, før vi unner oss den luksus å innføre fargefjernsyn. Kveld og velmøtt til en ny programpost her i fjernsynet, Norge rundt distriktenes magasin. Men nå i kveld, for første gang, så er opplegget spesielt ved at vi har samtlige av NRKs 10 distriktskontor i landet med oss. Det gir oss kanskje litt lite tid,
Og vi må da være litt kvikk og invitere til en slags journalistisk norsk dans. Kanskje med en del bråkast innimellom. God morgen til Svalbard. Det er en stor glede å få anledning til å hilse og gratulere befolkningen på Svalbard. Dette er det første fjernsynsprogrammet som går direkte. Signalet går over en satellitt som har fått betegnelsen ECS-2. Det er nå 25 år siden norsk fjernsyn ble åpnet, og det tok altså et kvart århundre før dere på Svalbard fikk anledning til å se fjernsynsprogram til samme tid som befolkningen på fastlandet. Og så skal vi foreta den offisielle sammenkobling av våre linjer. Der!